Jeg valgte byggdriftsfaget fordi at jeg liker heller å jobbe praktisk enn teoretisk. Ja, det jeg vil trekke fram med mitt yrke er at det er såpass variert. Så du kan planlegge at du skal gjøre en ting en dag, og så ender det opp med at du gjør noe helt annet. Du jobber både selvstendig og med andre. Du er sosialt ute, for det skjer mye hele tiden. Kan hende du sitter på kontoret og sjekker en mail, og plutselig så popper det en telefon at du må komme og hjelpe til med det, eller vi trenger deg her. Og hvis det er en dag som det kanskje ikke er noe spesielt å gjøre, så kan jeg lage min arbeidsdag litt for meg selv. Jeg kan gjøre ting som jeg har lyst til. Det er noen dager der det er mye å gjøre, noen dager der det er mindre å gjøre. Men du kommer aldri over dager hvor det er ingenting å gjøre. Jeg gjør det meste fra en rørlegger til en elektriker og til en tømrer. Jeg holder bygg ved vedlikehold, så da må jeg innom de fleste fag. Jeg kan litt om alt. Samtidig så får du sjanse til å møte forskjellige mennesker, og da må du være flink med å yte god kundebehandling. Du jobber jo veldig mye sammen, så å si, hele tiden. Så jeg jobber med han, jeg jobber sammen. Vi går jo sammen hele tiden og løser problemer og oppgaver og sånt sammen.